Hejsan. Da vil jeg fortsette i kapitel 15, hvor jeg leser fra boka «En ny apostolisk reformasjon, en bibelsk respons til en verdensvid bevegelse». Nå skal det handle om åndelig kartlegging. Jeg vil først lese fra Efeserbrevet, kapitel 1, fra vers 15 til 23. Derfor, etter at jeg har hørt om deres tro på Herren Jesus og om deres kjærlighet til alle de hellige, holder jeg ikke opp med å takke Gud for dere når jeg minnes dere i mine bønner. Jeg ber om at vår Herre Jesu Kristi Gud, herlighetens far, må gi dere visdoms- og åpenbaringsånd til kunnskap om seg, og gi deres hjerter opplyste øyne, så dere kan forstå hvilket håp han har kalt dere til, hvor rik på herlighet hans arv er blant de hellige, og hvor overveldende stor hans makt er for oss som tror, etter virksomheten av hans veldige kraft. Det var denne han viste på Kristus, da han reiste han opp fra de døde, og satte ham ved sin høyre hånd i himmelen. Over all makt og myndighet, over alt velde og herredømme, og over hvert navn som nevnes, ikke bare i denne verden, men også i den kommende. Alt land under hans føtter, og gav ham som hode over alle ting, til menigheten, som hans legeme, fylt av ham som fyller alt i alle. Så du ser her at Jesus er satt over all makt og myndighet. Jesus er satt over alt velde og herredømme, og over hvert navn som nevnes, ikke bare i den verden, men også i den kommende. Alt la han under hans føtter, og gav ham som hode over alle ting til menigheten. Så alle makter og myndigheter er under Jesus. Jesus er over alle disse makter og myndigheter. Jeg ville bare begynne med det, fordi at når de er så veldig opptatt av at man må kartlegge de her maktene og myndighetene for å liksom kunne kaste de ut og for at evangeliet skal kunne gå frem. Men Jesus har allerede lagt de her maktene og myndighetene under sine føtter. Så det eneste vi trenger å gjøre er å be til Gud, så skal han sørge for å ta seg av de her maktene og myndighetene. Vi trenger ikke å lære oss navnet på dem, og oppsøke dem og snakke til dem. Vi kan heller be til Gud, så tar han seg av resten. Det var bare det jeg ville få frem først. Men nå skal jeg lese videre i kapittel 15, angående åndelig kartlegging. Åndelig kartlegging er praksisen med å granske en spesifikk by eller nasjon for å finne måtene de territoriale åndene hindrer spredningen av evangeliet i denne spesielle regionen. John Dawson i Youth with a Mission, altså YWAM, IWAM, tror for eksempel at en ånd av grådighet var sluppet løs gjennom California gullrusje og fortsatt dominerer kulturen i Los Angeles og San Francisco helt til denne dag. I mange tilfeller søker åndelig kartlegging prosjekter å bestemme ikke bare naturen til en territorial åndsaktivitet, slik som promoteringen av grådighet, men også det eksakte navnet til den territoriale ånden. Dette er fordi mange NAR-ledere, som Peter Wagner, tror at ved å vite det riktige navnet, eller funksjonelle navnet, til en demon, så gir det en kristen mer makt over denne demonen. For å få hjelp til å lære mer om den territoriale åndens styring over en spesifikk by, så er åndelig kartlegging prosjekter å søke svar på spørsmål om byens historie. For eksempel, hvorfor var byen opprinnelig bosatt? Hva var de religiøse praksisene til de tidligere innbyggerne? Hvilken religiøs institusjon har dominert byen? Åndelig kartlegging involverer også oppmåling av byen, det nåværende, og dette inkluderer å identifisere nettsteder med okkulte aktiviteter, som New Age-bokbutikker for eksempel. Avgudsdyrkning, slik som bygninger som blir brukt til tilbedelse
alltså av icke-kristna religioner, eller umoralitet, sånn som for eksempel strippeklubber. Dersom mange nettsider av en spesiell sort blir oppdaget, for eksempel sider assosiert med heksekraft, da kan det bli bestemt at en territorial ånd assosiert med heksekraft kontrollerer akkurat den byen. Noen ganger er dette nettsider til ikke-kristne steder for tilbedelse, slik som hedningetempler, frimurerloger eller en islamsk moské. Eller det kan også være det høyeste fjellet i en region. Når en territorial ånd er identifisert med navn, blir det ofte konfrontert. Konfrontasjonen kan skje ved en side som man tror er det fysiske, altså ved et sted som man tror er det fysiske stedet hvor åndemakten sitter. For eksempel så bestemte Peter Wagners åndelige krigsnettverk at hele 10-40-vinduet, verdensregionen som ligger mellom breddegradene 10 og 40 grader nord, som Nord-Amerika, Midtøsten og seksjoner av Asia til Japan, var under, de bestemte at det her området var under kontroll av en demon som het Himmelens dronning. De bestemte også at denne demonen hersket fra toppen av Mount Everest i Himalaya. Så i september 1997 sendte nettverket ut et team med folk som hadde tatt spesialtrening i alpinklatring for å skalere den 29 000 fot høye fjellet. Altså de skulle skalere det 29 000 fot høye fjellet. De kalte ekspedisjonen for Operasjon Isborg. Ved 20 000 fot så overfalt teamet demonen direkte og felte den ifølge Wagner. Wagner gir ikke detaljer rundt konfrontasjonen i sine memoarer, men forteller at den bestod av en serie med profetiske handlinger. Symboliske handlinger som var ledet av Gud og skulle forløse Guds kraft. Med flere detaljer er gitt av to fjellklatrere som har skrevet to kronikker fra Himalaya-ekspedisjonsklatrere som heter, altså de her to klatrerne heter Richard Salisbury og Elizabeth Howley. Disse to fjellklatrerne de har ingen koblinger med NAR. Men de har samlet inn informasjon og beskrivelse av alle ekspedisjoner som har klatret opp den nepalske Himalaya. De lo av det oppsiktsvekkende med Peter Wagner sitt team, så de tok med en redegjørelse av denne spesielle ekspedisjonen i deres bok, som het The Himalaya by the Numbers. Og det var en Aesthetical Analysis of Mountaineering in the Nepal. I denne boken avslører de at den profetiske handlingen som Peter Wagners team blant annet gjorde, var å bruke en isøks for å skrive ordene Jesus lever på fjellet og lage et isalter hvor de ba. Teamet fant også et stort hull i isen, som de erklærte å være inngangsporten til helvete. Og så ba de til Gud om at han skulle lukke dette hullet. Åndelig kartlegging ble introdusert til mange kristne, og ble veldig populært i 1989 av John Dawson fra IWAM gjennom hans bestselgerbok Taking Over Cities for God. Det er ingen overraskelse at åndelig kartlegging har blitt praktisert av organisasjonens misjonærteams. Åndelig kartlegging var en vanlig aktivitet til World Prayer Center i Colorado Springs, Colorado. Senteret var også grunnlagt av Peter Wagner og Ted Haggard i 1998 på campus of New Life Church.
En enhet av senteret ble kalt for observatoriet, og det var spesielt viet til å praktisere åndelig kartlegging. En av de mest omfattende åndelige kartleggingene ble foretatt av USA Reformasjonsbønnenettverket, som ble ledet av Cindy Jacobs. Nettverket utnevnte koordinatorer som tilsyn over åndelige kartleggingsprosjekter i hver av de 50 amerikanske statene. Informasjonen som ble samlet fra dette prosjektet ble samlet sammen i bønneguider for å brukes av folk som tar del i en nasjonal bønnestrategi som kalles for Route 52. I hele 2010 brukte deltakere guiden for å konfrontere territoriale ånder som hersket i hver stat, og forløse bønneproklamasjoner, som i henhold til Cindy Jacobs er en form for forbønn, hvor Guds vilje er forordnet og gitt som en ordre i en gitt situasjon, og hvor alle motsetninger blir justert. For eksempel så besøkte mange teams i California flere høyt profilerte lokasjoner gjennom staten. 6. august klatret et team til toppen av Hollywood-høydene med utsikt over de berømte Hollywood-skiltene. Ledet av apostel John Benefiel siterte de ordene til et skilsmissevedtak mellom regionen og en territorial ånd som het Baal. De ba også for å rykke opp perversjonsroten som var assosiert med Hollywood-symbolet. Teammedlemmene rapporterte om at de følte en vind midt mellom seg, som var et signal om at Guds ånd renset bort perversjonen. Den perverterte ånden sitt navn, som de bestemte var den som hersket over hele USA, var den hedningegudinnen Columbia. Ledertråder som hjalp til med å avsløre hennes identitet er navnet til US Capitol, altså kongressbygningen, distriktet til Columbia, og statuen til Columbia på toppen av Capitol-bygningen. Altså på toppen av kongressbygningen. Høsten 2011 så teamet Cindy Jacobs sitt bønnenettverk sammen med Heartland apostoliske bønnenettverk, ledet av Benefield, i en 40-dagers NAR-kampanje kalt for DC40. For å satse på strategisk nivå av åndelig krigføring mot ånden Columbia. Og de gjorde profetiske handlinger, som at Benefield døpte Columbia-distriktet for Kristus-distriktet i stedet for. Så det var litt om åndelig kartlegging. Og det her har jo jeg vært borte i på Levende Ord i Bergen. Så det er jo en vanlig praksis innenfor trosbevegelsesmenigheter. Og det er jo alle sammen under NAR. Så skal jeg lese litt fra kapittel 16, for her står det liksom et bibelsk syn på det her fra de som har skrevet boka. De skriver, siden det ikke finnes noen bibelsk basis for å konfrontere territoriale ånder direkte, så er det ikke noen basis for åndelig kartlegging prosjekter som søker å ut for å hjelpe å konfrontere slike territoriale ånder. Det finnes ingen bibelsk basis for det. En populær tro bak denne praksisen som er åndelig kartlegging er at man skal vite navnet på demonen, enten det ordentlige navnet eller det funksjonelle navnet.
Hvis man klarer å finne ut dette navnet, så gir det kristne mer kontroll over denne demonen. Men apologet Arnold Clinton, eller Clinton Arnold, peker på at denne troen som ble holdt av eldgamle okkulte utøvere motsier læren til skriften. Han skriver: det virker for meg som at Paulus skrev presis akkurat imot denne sorten av tankegang, når han bekreftet for efeserne at Kristus hadde blitt heist langt over alle makter og myndigheter, og at han var over alle navn. I efeserne 21. Det var det jeg leste til å begynne med. Hvorfor trenger vi å finne navnene på territoriale ånder hvis vi er i union med en herre som har blitt opphøyd over alle makter og myndigheter? Uansett dets navn eller titel. Så det var jo godt sagt av han her, Clinton Arnold. Ikke alle åndelige kartleggningsprosjekter søker å lære navnet på territoriale ånder. Noen gjør det litt enklere, som å lage en åndelig profil på byer og nasjoner for å guide kristne til å be på en smart måte. Det kan jo være til hjelp når man ber, selvfølgelig. Og det er jo ingen dum idé å be for nasjoner og territorier. Dersom man bruker det til et evangelistisk formål, heller enn å bruke det som et redskap for å finne navnet på demoner i de forskjellige regionene. Dersom man ikke bruker det som som en strategisk nivå av åndelig krigføring. Det kan jo være til en hjelp å kartlegge steder og liksom hvordan folk bor og sånn, og bruke det i bønn, men ikke for å drive åndelig kartlegging. Så det var om åndelig kartlegging. Og det neste temaet her, det er da bønnevandringer. Så det skal jeg lese opp i neste episode. Og det er i det samme kapittelet, kapittel 15.